Hovednøkkelen til god integrering å lære seg språket og hvordan det norske samfunnet fungerer. De som kommer til Norge skal ikke bare lære seg hva ordene betyr, men også hvordan de brukes i ulike sammenhenger. Denne hovednøkkelen åpner døren til jobb og aktiv deltagelse i samfunnslivet. Alle som ankommer Norge har ulik bakgrunn. Noen ingeniører, andre snekkere, og noen har ikke lært seg å lese eller skrive før de kommer til landet vårt. Derfor mener Høyre at vi må tilpasse opplæringen etter den enkeltes utgangspunkt. For å gi deltakerne i introduksjonsprogrammet en best mulig start, innførte Solberg-regjeringen krav til faglig og pedagogisk kompetanse for lærere som underviser i norsk etter den nye integreringsloven. I november besøkte Høyres fraksjon i komiteen Ås Læringssenter. Der møtte vi Hassan. Han kom til Norge som flyktning i 2020, helt uten norskkunnskaper, men med utdanning fra hjemlandet. Hassan hadde en sterk vilje til å komme i utdanning og få seg jobb. Han forstod fort at raskeste vei til målet var å lære grunnleggende norsk, og utnytte muligheten introduksjonsprogrammet ga han, og benytte det som et springbrett til et nytt liv i Norge. Hassan fulgte målet sitt, tok videre utdanning og praksis, og han benyttet fleksibiliteten i programmet, deltok i frivillig arbeid i kommunen for å lære seg hverdagsnorsk, og nådde målet sitt raskere enn de fleste andre. I dag han ansatt som lærer i introduksjonsprogrammet, der han selv startet for 2 år siden. Hassan et eksempel på at det går an, og det står stor respekt av den jobben han har gjort for å nå målet sitt på så kort tid. Flyktningene like forskjellige som alle oss andre, og alle har egne behov, og derfor det viktig å sikre at så mange som mulig får formell kvalifisering, slik at de kan komme i jobb. Men det også viktig at de som kommer hit, og som ikke har krav på introduksjonsprogram, får gode muligheter til raskt å lære seg god nok norsk for å kvalifisere seg til jobb i Norge. Arbeidsplassen faktisk ofte en god arena for integrering og for å lære seg hverdagsnorsk. Regjeringen Solberg innførte en prøveordning, tilskudd til klippekortordning for norskopplæring i 2021, som Støre-regjeringen har omdøpt til norskopplæringsordningen. Det bra at denne ordningen videreføres, og vi i Høyre foreslår også å styrke den med 3000 ekstra klippekort. Denne ordningen har som formål å gi et målrettet og fleksibelt tilbud til innvandrere som har behov for å styrke sine norskferdigheter, og det et supplement til det kommunale norskopplæringstilbudet som allerede eksisterer for voksne innvandrere. For norskkunnskaper viktig for å kunne delta aktivt i samfunnslivet og komme inn i arbeidslivet, og derfor må tilbud om tilpasset norskopplæring gis til flere. Gjennom mine år som programrådgiver på et kvalifiseringssenter opplevde og lærte jeg mye om integreringspolitikk og hvordan den virker i virkeligheten. Og noe av det aller viktigste jeg lærte var kanskje at jeg ikke kunne integrere en eneste ikke en eneste person. Det den enkelte som må ønske å jobbe for å integrere seg selv. Men jeg kunne bidra som rådgiver til at prosessen ble best mulig, og at deltakeren følte seg best mulig integrert i samfunnet når han var ferdig og i løpet av introtiden. Og så til slutt, vil jeg gi en stor takk til statsråden som korrigerte meg i forhold til norskopplæringen som ukrainerne får, som 6 + 6 måneder. Og jeg gleder meg på samme måte som statsråden over at de utålmodige og ønsker å delta i introduksjonsprogrammet. I replikkordskiftet med representanten Greni så spurte jeg om det var en beredskap fra Senterpartiets side i forhold til, eller regjeringens side, beklager, til å styrke introduksjonsprogram, eller styrke kommunene for å kunne øke antallet som kan gå introduksjonsprogram. I sitt svar til Mudassar Kapur, representant Kapur, så sier statsråden at de har styrket introprogrammet for å ta imot flyktninger fra Ukraina. Og da håper jeg at statsråden vil ta ordet på nytt og utdype dette, sånn at vi kan få det mer bekreftet, og at det faktisk ligger en mulighet for at mange av de som vi tror kommer til å bo lenge i landet får et introduksjonstilbud så fort det går.